Ja, men hei sånn. Da sitter vi her på Gjøvik stadion, og ja, dette her startet opp i 1937, så var det ikke så mye mer enn bare noen grusbaner og tennisbaner som lå her. Men så etter hvert da, i 1947 og utover, så kom det endelig ordentlig gras, så det gikk an å spille skikkelig løkkefotball. Året etter det så ble det bygd større anlegg her med tribuner og en friidrettsbane rundt. Nå om dagen så er det jo kommet kunstgras, det skjedde i 2006. Nå om dagen så brukes denne idrettsstadion til mange forskjellige slags typer arrangementer, blant annet friidrett, stevner, fotballkamper i flere forskjellige slags ligaer og divisjoner. Og så har jo Gjøvik Lyn sin hjemmestadion her da.